Jo. Vi setter oss der. Her? Der kan vi sette oss. Her? Ops. Nei. Popcorn årets. Ja, alle. Takk. Ja. Ops. Det var lurt. Vi må ikke rydde opp det etterpå. Nei da. Dette går bra, ikke sant? Sånn. Ta, sett deg ned, du. Ja. Hei. Hello. Ja, ja, grunnen til at vi sitter her er for at nå til helga. Så er det sånn... Fredriks, kan du slutt? Jeg får også være kan. Ok, greit. Ta, hold det. Den skal du med. Ja. Oi, oi. Haha. Se, vi har en hel kinosal. Sånn het for oss selv. Det er ingen andre her. Og så valgte vi å sette oss på det rareste stedet som vi kan. Ja. Men vi skal ikke se film. Grunnen til at vi driver og filmer det her nå er for at nå til helga så er det Fredrikstad Sci-Fi Festival. Ja, hvor, det er det. Hvor vi skal være der. Oi. Ja. Og se på film og spille spill og alt det der på den store... Den. Den skal vi altså... Den kan vi spille spill på. Den kan vi spille masse spill på. Det hele dagen, kommer til å bli fantastisk. Så det vi skal gjøre, at vi skal gi bort to festivalpass. Som, til dere. Til dere, ja, dere som ser lucky på. Lucky ones. Det her er i Fredrikstad, for dem som ikke forstod det. Så. Men ja, alt dere trenger å gjøre for å vinne der, er bare egentlig bare skrive i kommentarfeltet her, og så like videoen. Så trekker vi ut. Ja, like videoen. Del videoen, og så skriver i kommentarfeltet at du vil ha. Men det er viktig at du må kunne dra. Ja! Det, så ikke vi liksom, ja, da får du det ikke, basically, uansett. For at, det som vil skje da, på fredag, så står jeg utenfor der. Utenfor kinoen, så skal jeg levere ut to festivalpass til dem som var så heldige at de vant det. Det skal vi. Hvis jeg vil da. Det kan hende jeg holder dem igjen. Du må være snill. Du tar dem selv, så du kan se tre filmer på lik. Yes. Men basically, det festivalpasset da. Da kan du kan se så mange filmer du bare vil. Og det er, sånn, er det ikke 50 pluss? Er det 50 nå? 50 filmer som skal bli, 50 filmer, bli vist. Og det er masse gamle filmer, sånn Alien. Første Alien. Yes. Aliens elsker vi. Det er skummelt. Blade Runner. Oh my god. Mm-hmm. Med han Harrison Jones, som jeg kaller den. Han heter ikke det han heter i Bob. Harrison Ford. Og Star Wars, den nye Star Wars-filmen. Nye Star Wars-filmen. Og så masse andre gamle filmer og masse kule greier. Amazing. Mm-hmm. Amazing. Og så skal det også være LAN på kinoen. LAN, ja. Folkens! Det er, det er 100 plasser, og vi skal gå opp dit etterpå. Så skal vi filme ut der. Så vi kan se hvor de skal sitte. Så det er fortsatt ledige plasser til LAN. Så bare... Kom på LAN, yes. Spill dataspill, så skal jeg stå ved siden av deg, bare sånn, du spiller dataspill. Jeg liker deg. Ja. Veldig godt. Okay. Ha det bra. Nei, ikke ha det bra. Ha det bra. Nei, vi skal gå. Cosplay! Vi glemte det der sånn, det skal også være cosplay-konkurranse. Yes. Sånn her inne, ikke i den salen her, men sånn, det blir bygd en scene. Yeah. Sånn der nede, i en av andre salene, i den største antallet. Jeg tror det var, Jeg tror jeg skal ta seg rydde opp det. Du kan bare søle. Jeg tror kanskje jeg skal rydde opp det. Se her da! Jale! Se på alt det popcornet du har sølet. Som jeg kunne spist, så det er ikke... Nei, vet du hva? Nei. Shame on you. Bam! Nå er vi her oppe hvor det skal være LAN. Her, da skal vi se. Vi har kamera på sånn stang, så vi kan... Se meg ikke selv. Der. Okay. Her skal det være LAN. Sånn, akkurat her. Akkurat her skal det være LAN. Det var... Plasser 100 stykker. Ja, det var 100 plasser, sånn, cirka. Oi, sorry. Det var uvant med den stangen. Så, det er liksom... Sorry! Ja, det er altså... Her oppe skal det være LAN. Vi kan få sånn 360, sånn overview, sånn. Bam. Oh my god. Oh my god, panne. Her skal det. Den skal, ja, det skal ikke være der, men ja, hvis du kjøper LAN-pass, skjønner du, så får du også hele festivalpasset. Det er i prisen, og det koster akkurat det samme, det koster 500 kroner. Hvor annet er det ikke det? Ja, det er ganske awesome, for du kan se 50 filmer, hvis du vil, ikke det, ja. Ja, for at du rekker, nei, du rekker ikke 50, noen går på likt. Nei. Matte. Sånn må du holde den. Sånn skal jeg holde den. Mm. Jo, festivalpass. Ja, og LAN. Ja, og LAN-pass. Det var de der kan spille LAN her, liksom. Ja, du kan... Spille LAN, faktisk. Du kan spille LAN, som han kaller det. Mm. Nei, kan du spille LAN. Og det skal også være en hel kinosal, som er hele helgen. Ja. Med gaming.
Du kan spille Smash Brothers. Kommer det til å være Super Smash Bros. Kommer det til å være konkurranse. Og der skal jeg være med. Så hvis du har lyst til å spille mot meg, skal du være med den. Det er ingen som tør å spille mot deg. Zero Suit Samus, skillsa mine er... Og det er ingen som kommer til å klare å spille mot meg, for hvis du må spille gjennom finale først for å komme til meg. Det er ingen som klarer å banke meg. Så du bare har finaleplass med en gang? Bare, born this way. Ja. Hvis du skal på LAN her sånn, så kan du også... Du kan sove hvor du vil. Du kan sove hvor du vil. Du kan sove i kinosaler. Du kan bare gå inn på en eller annen kinosal, og så bare sånn... Ja, legg deg der og sove, eller whatever. Hvis du vil det, ja. Du kan bare ta med deg liksom, en pute, og så bare gå og sette deg i en eller annen kinostol. Og Fredrikstad kino har den beste stolen. Ja. Så du kan bare sånn, her skal jeg sove. Det kan du. Og så kan du bare se på liksom Blade Runner mens du sover. Mens du sover. Det er ganske sykt. Ja. Det er ganske dritt. Ja. Men ja, jeg gleder meg. Gleder du deg? Jeg gleder meg så sykt. Ja. Hvor mange filmer skal vi se? Alle? Alle. Alle 50. Alle 50. Plus ja. Aliens i så fall. Aliens. Aliens. Alien. Den første. Jeg har spoilers. I have spoilers with me. It's gonna be Alien. Du skal sitte her og spoile hele filmen. Nå kommer romversen snart. Nei, ok, jeg skal ikke gjøre det. Jeg lover. Ja, hvis du har lyst til å komme til Fredrikstad for å spille spill. Eller lane. Eller se alle filmene. Eller se på Jale. Eller se på meg. Det vil jeg komme for. Så ville jeg gjort det. Du er allerede der. Ja. Vi er litt tidlig ute egentlig. Det er en uke til. Ja. Vi er her. Vi er her og venter, så ja. Så hvis du vil vinne et festivalpass, du kan prøve å vinne begge to. Men samme personen får ikke samme. Nei. Så hvis du vil vinne fra YouTube, så legger du en kommentar her sånn. Mm. Og så skriver du «Jeg vil ha festivalpass-list». Eller et eller annet, bare sånn at vi skjønner at du har lyst på det. Det var en litt god grunn da. Jeg vil ha en grunn. Ja. Ikke sånn bare «Jeg skal ha», liksom. Ja, gi oss en grunn. Ja, egentlig en god grunn. Vi trekker random uansett, så det er... Gjør ikke det. Jeg tenker ikke det, hvis det kommer en person som sier en wall of text til meg eller sånn, så ja, selvfølgelig skal du få den! Nei, ikke det, det er... Nei, greit. Ja. Og så kontakter vi vinnerne. Ja. Antageligvis på torsdag eller sånn. Torsdag ser jeg ikke helt fint ut. Ja. Og så er det bare å komme hit på fredag, så får du festivalpasset. Denne mannen! Du! Eller denne kvinnen. Den som er her. Nei, ikke meg. Nei, ikke han. Ikke meg, du får ikke noe meg for han. Du får meg. Så jeg har to festivalpass, den er her i hendene mine. Her er den. Invisible. Nå tok jeg en. Nei. Så nå er det bare igjen. Nei. Men ja, da ses vi faktisk til helgen. Det gjør vi. Det var kult hvis du kom. Handa mi sovner nå. Det er armen min. Armen min sovner nå, og den er for tung, den selfie-stykken.